Hei og velkommen til dagens webinar. Jeg heter Espen Larsen og moderator i dag. Det betyr at jeg skal være ordstyrer og styre teknikken. Dagens tema det klimatilpassning og kulturminner. Kulturarven og kulturminnene våre viktige, men klimaendringer de skaper ganske store utfordringer for en del av disse. Det kan være flom og skred og kraftig nedbør, det kan være råteskader, insektskader og gjengroing for å nevne noe. Derfor så får eierne og forvalterne av kulturminnene ganske store utfordringer framover. Riksantikvaren har laget en veileder for dette arbeidet, og det skal Marte Boro, som jobber hos Riksantikvaren, fortelle om straks. Og etter det så får vi høre fra Kristiansand kommune. De har jobbet konkret med å beskytte kulturminner mot skade. Og da skal vi få høre fra Sigurd Paulsen, som beredskapssjef og informasjonssikkerhetsansvarlig i kommunen, med bistand fra Helge Solli, som byantikvar. Før vi starter så vil jeg bare gi litt grann praktisk informasjon. På skjermen deres på høyre siden så har dere et hvitt felt, og der det noe som heter chat, og så det noe som heter spørsmål. Hvis dere har noen tekniske problemer, eller det noe dere vil dele lenker til, etc., så kan dere gjøre det i denne chatten. Men så vil jeg at alle spørsmål til innlederne legges under spørsmålsfanen. Da klikker dere først på ordet spørsmål, og så får dere mulighet til å legge inn spørsmål der. Viktig at alle spørsmål til innlederne går der, for da har vi de samlet på ett sted. Ja. For å se best mulig så det to ting dere kan gjøre. Det et ikon oppe litt høyre på skjermen med to piler som peker diagonalt i hver sin retning. Klikk på det, så får dere fullskjermformat. Og så kan dere også fjerne det hvite feltet ved å klikke på det lille ikonet ved siden av de to diagonale pilene, altså en liten pil som peker til høyre. Da fjerner dere det hvite feltet, og så kan dere åpne det hvite feltet igjen med den samme knappen etterpå. Hvis dere får problemer med lyd eller bilde, så løser problemet seg som regel hvis dere trykker på F5 eller frisker opp nettleseren. Og så det også et sånt hjelpeikon oppe på toppen av det hvite feltet. Har dere problemer, så klikk der. Så kan dere også stille spørsmål i chatten, så skal vi prøve å hjelpe dere. Det var det. Vi kommer til å ta spørsmål etter hver innledning, så dere har mulighet til å spørre Marte om det dere vil. Slutten, etter at Sigurd og Helge har snakket, så kan dere sikkert også få stille Marte noen spørsmål. Da har jeg tenkt å gi ordet til deg, Marte. Vær så god, ordet ditt. Takk skal du ha. Jeg skal bare holde en kort intro og snakke litt grann om klimaendringene og kulturminner, og litt grann om den veilederen som vi har laget, og som Kristiansand har vært med på å teste litt underveis. Klimaendringene de her. Det blir våtere, varmere og kanskje villere. For et par-tre år siden så fikk vi en oversikt fra Meteorologisk institutt. Forskjellige steder i landet, 8-10 stykker. Da kunne vi se på statistikk i forhold til temperatur og nedbør at det skjedde en knekk på 80-tallet. Og alle de stedene vi var ute etter hadde da en økning på det temperatur og nedbør på rundt 20 fra 80-tallet og fram til nå. Disse endringene de gir langsiktige skader. Råte, insektene brer seg for større geografisk område, gjenvekst og så videre. Og så det selvfølgelig ekstremhendelser og skader i forbindelse med det. Sånn som flom og ras og sånn, og det jo det som får mest oppslag i pressen og som syns best. Men jeg tror nok kanskje de andre mer langsiktige, eller de skadene som utvikler seg på lang tid, de skadene som kommer til å bli størst utfordringer. Vi har et knippe bilder her sånn, som viser
grønske på murverk og skader etter flom. Nest øverst til høyre er en grav på Svalbard som viser hvordan erosjonen og bølgeerosjonen spiser seg innpå et kulturminne som er veldig sårbart. Øverst er et bilde av et hus som er dårlig vedlikeholdt. Og det er også noe vi kommer til å se fremover, at forfaller går mye raskere når det ikke blir godt vedlikeholdt. Så vedlikehold kommer til å bli viktigere enn noen gang før. Dette krever, som sagt, bedre vedlikehold og kanskje flere sikringstiltak, eller helt sikkert flere sikringstiltak. Vi kommer til å endre en del. Vi driver og setter opp vannrenner på middelalderkirker som aldri har hatt behov for det før, som et eksempel. Det kommer til å kreve at vi gjør risikovurderinger og planlegger tilpassingstiltak godt. Det er viktig, for dette kommer til å kreve mer ressurser. Det er viktig å gjøre de riktige tingene, ikke bruke ressurser på gale ting. Men vi kommer til også å måtte gjøre klarere prioriteringer. Mye mer må nedprioriteres. Og vi kommer til å i større grad dokumentere det vi mister, fordi at vi ikke kan unngå å miste det. Vi hos Riksantikvaren har vært med i et internasjonalt prosjekt sammen med Skottland, Island, Sverige og Russland, hvor vi har utviklet en veiledning for risikovurdering i forhold til klima- og kulturminner, og for planlegging av risikoreduserende tiltak. Dette prosjektet ble avsluttet i forgårs, og det foreligger nå disse veiledningene, pluss ganske mye annet stoff som kan hjelpe en til å bruke og gå gjennom disse veiledningene som går mer sånn skritt for skritt. Det er på engelsk, men i løpet av juni så regner jeg med at vi får oversatt alt sammen til norsk også. Det kommer til å ligge på våre nettsider. I forbindelse med utarbeidelsen av disse veiledningene så har vi hatt assosierte partnere som har vært med på å teste og gi tilbakemeldinger. Aurland kommune i Norge har vært med. Og også så har vi hatt et prosjekt i samarbeid med Miljødirektoratet hvor Bærum, Stavanger og Kristiansand har vært inne og brukt veiledningen underveis før den var ferdig. Og den har nok vært en del endringer i ettertid av det. Men det var også nyttig. Og det er jo det vi skal høre litt om fra Kristiansand nå etterpå. Nettsidene våre, der er det link til dette prosjektet selvfølgelig. Det er, og der kommer vi også til å legge de norske versjonene. Men ellers så har vi både dette med tilpassing til et endret klima, men også hvordan redusere klimabelastningene ved å bruke og forvalte kulturminner fornuftig. Det går veldig i stor grad ut på å bruke dagens bygninger, ikke rive, men fortsette å bruke bygninger og selvfølgelig oppgradere dem. Vi har en liten veileder som heter «Hva gjør du som huseier?», som gir noen enkle råd. Og så har vi jobbet ganske mye med energieffektivisering som også ligger der. Så stikk gjerne innom våre nettsider og legg gjerne en link på dem på deres nettsider. Takk skal du ha. Så bra. Tusen hjertelig takk. Da skal vi bevege oss til Kristiansand og Sigurd Paulsen. Er du med meg nå, Sigurd? Ja, det er vi. Vi er med fra Kristiansand. Veldig bra. Da skal jeg ta presentasjonen din, ja. Og så er det bare for deg å begynne. Vær så god, Sigurd. Ordet er ditt. Ja, takk for det. Da ser du bildet fra Rådhuskvartalet, og bildet nede til venstre er jo fra Ny-Hellesund, og til høyre så ser du noen skoleelever, og vi begynner jo å få alle barna tilbake til normalisering her nede, og flott vær har vi. Det vi skal ta på oss her da, det er jo det eksempelet fra Kristiansand, basert på da prosjekt sammen med Riksantikvaren, Miljødirektoratet, Stavanger og Bærum kommune. Og vi har jo tatt i bruk erfaringer fra metodikken som er på en måte som ble nå beskrevet fra Riksantikvar. Og så har vi valgt å plukke ut et område da, Ny-Hellesund. Og grunnen til at vi plukket ut Ny-Hellesund, det var at når vi startet dette prosjektet, så visste vi at
vi skulle innlemmes i kommunen som ligger ved siden av oss, Søgne og Sogndalen, og Ny-Hellesund ligger i Søgne. Så det var interessant for oss av mange grunner å ta for oss dette området som da er et vernet område. Vi har fått hjelp i sammen med Miljødirektoratet, og vi har også vært med på studieturer, så vi har fått innsikt i hvordan man skal gjøre det. Men nå skulle vi prøve da i praksis og se om vi kunne få det til. Så jeg går rett inn på hvordan vi da jobber. Vi startet med noen prioriterte kulturminnebygg fra Ny-Hellesund. Jeg vet ikke, Helge, kan du fortelle hva vi ser på bildet? Ja, jeg kan gjerne det. Altså, Ny-Hellesund er jo et fredet kulturmiljø, og det er cirka i underkant av 100 bygg som er av eldre dato da. Og her har vi halvparten av de objektene som vi valgte å kikke nærmere på. Det røde huset til venstre, det er gjestgiver i Ny-Hellesund, og det valgte vi av flere grunner, men det ble fredet etter kulturminneloven i 1923, så det med data til den bygningen har vi en lang linje på. Til høyre ser vi et bygningsmiljø som heter Gammelstrand, og de to bygningene til venstre der er også med i denne undersøkelsen. Det loven bak der er vi litt interessert i, for den type bygninger kan jo være utsatt i det miljøet der. Mm. Så det vi gjorde når vi skulle følge denne fremgangsbåten i Adapt Northern Heritage, det er jo å velge ut, sånn som vi nå har valgt, å beskrive disse objektene. Og så er det neste å identifisere risiko, og så er det å vurdere og prioritere risiko. Og så identifisere forebyggende skadereduserende tiltak, og deretter evaluere de tiltakene som en ønsker å sette i gang. De to siste trinnene, de er vi så vidt touchet innom, for dette, nå er det i en sånn kommunal hverdag, så må en på en måte også få inn ting i diverse handlingsplaner og budsjetter som skal opp til politisk behandling. Så det å utforme og implementere tilpassningstiltak og evaluere disse tiltakene, det er jo noe som ligger i en litt sånn lengre prosess for oss. Men tiden for å be rådmannen om penger, den er nå? Den er nå, ja. Det er helt klart. Så i det første trinnet da, så var det 6 objekter som vi kartla i Ny-Hellesund. Og det vi tok tak i, det er jo den generelle kulturarvinformasjonen om objektene. Så er det også en del administrativ informasjon, altså hvem er det som faktisk er eier av byggene, og hva er på en måte gjort tidligere, og hva er beskrevet, og så videre. Og så er det å finne frem til altså, type og beskrivelse som gjelder for disse objektene, hvilket vern er det på deler eller elementer av bygget og så videre. Og ikke minst det å få tak i en tilstandsvurdering av det enkelte objekt. Det er altså trinn A i dette. Og her må jeg si, for jeg har satt opp litt sånn hvor henter en informasjon når en skal gjøre dette. Og vi har funnet mye bra informasjon i disse lenkene som ligger her, altså ikke minst den statlige planretningslinjen for klimatilpasning. Veldig bra. Også Miljødirektoratets sider for klimautfordringer og kulturminner, kulturmiljø. For oss så ligger dette veldig nær sjøen, så det å se på kulturminner og havnivåstigning, det er en rapport som vi har brukt litt. Så har vi også et egen side som sier noe om havnivå og kulturminner. Og ikke minst lokalt så er det Kulturminnesøk Ny-Hellesund. Her finner en mye god informasjon. I trinn B så må en finne ut hvilke klimatrusler snakker vi om i forhold til disse objektene. Og vi var innom alle disse som så her, altså lengre vekstsesong. Selvfølgelig kan det være, men vi fant ikke det så alvorlig utifra at det ligger så nærme sjøen.
Dette med tørke og brannfare, ja, den er det absolutt i sånt område. Insekter og råtesopper, ikke så mye her, men det kan være aktuelt. Selvfølgelig vind, regn og snø, men vi har ikke så mye så langt ute. Altså, vi har mye vind og regn, men mange av bygningene er plassert på en sånn sted på øya at de er litt skjermet. Men generelt så gjelder jo det også. Men det vi var veldig oppmerksom på, det var dette med bølger og stormflo og havnivåstigning. Så vil jo også tørke være aktuelt. Flom, vi har ikke noe vassdrag her. Og vegetasjon ser også bra ut. Og heller ikke noe erosjonproblemer. Men utifra dette så fant vi fram til de mest relevante klimatruslene. Og det vi baserte det på, i bildene til venstre, ja, det kan jo kanskje du si noe om. Ja, det kan jeg. Det er jo litt relatert til det ene tema vi har vært opptatt av her. Og dette er jo havbukta, altså Wilhelm Krags sitt sommersted inne i Hellesund, som brant for noen år siden, like etter at nye eiere hadde overtatt. Det var en feil i det elektriske anlegget, og brannet ble ikke oppdaget før flammene slo ut gjennom taket. Brannbåten, både den lille vi har i Søgne og den store vi har her i Kristiansand, de bruker 20 minutter til å komme ut der. Så hvis vi hadde oppdaget den brannen med direkte varsling, så tror vi ikke skadeomfanget hadde, eller vi vet skadeomfanget ikke ville ha blitt så omfattende som nå. Til høyre side så ser vi jo det med havnivåstigning da, som er framskrevet. Det er vel framskrevet til 2090. Til 2090, ja. Mm. Hvis vi ser tilbake på det gjenoppbygde huset etter Wilhelm Krag, da, så har de tatt hensyn til havnivåstigning der også. Men det er jo gjort på en elegant måte, og det var vel en 20-30 cm de hevet gulvet der. Mm. Men det som vi ser utifra kartverket sine beregninger, nå er ikke de veldig nøyaktige, men de gir en god indikasjon på hvor utsatt er dette området i forhold til en havnivåstigning de neste 70 årene. Og den viser jo betydelig, altså brygger og hus. Her står det 1314 bygninger, men det gjelder for hele kommunen da. Men man kan altså zoome ned på det enkelte og så se hvor sårbar, eller hvor stor er risikoen for at en kan få en både havnivåstigning og en stormflo. Det som ikke er tatt med i bildet der, det er eventuelt i tillegg hvis at en får spesielle bølgeproblemer i området. Men dette indikerte hvilke risiko er det vi faktisk står overfor da, i denne casen. Så det neste vi gjorde etter dette, det var da å gjøre en risikovurdering. Og i bildet her så har vi på en måte bare skrevet nummer på hvert av objektene, og så har vi beskrevet hvilken fare er det vi da som er aktuell, og hvordan vil det påvirke, altså er det, og i dette tilfellet er det hele bygningen. Og så har vi rett og slett bare satt inn hva er sannsynlighet og konsekvens, og så ganger det opp, og da får en på en måte et tall ut, som da viser om det er enten grønt, og da er det helt ufarlig. Er det gult, så er det en viss fare. Er det oransje, er det litt mer. Og er det rødt, da må vi gjøre tiltak. Så den måten å jobbe på er ganske grei når man har gjort beskrivelsene godt i forkant og identifisert hvilke faremomenter som er. Så jeg har også lyst til å si at en ting er å ha data fra kartverket i forhold til havnivå og havnivåstigning. Men for oss var det også veldig aktuelt å lytte til erfaringene fra brannvesenet når vi gjorde denne prosessen her. Så den viser jo helt klart at det er jo flere av bygningene, kanskje ikke nummer to, men både nummer én, nummer tre, nummer fire og fem og seks. Alle kommer altså opp på rødt når det gjelder dette med tørkebrann. At det er det på grunn av at ikke det finnes god nok varslingsmuligheter i disse bygningene.
Når det gjelder havnivåstigning, så det er noe rødt noen steder, men det som en må også ta med der, det er jo at det er tross alt 70 år til før det kanskje slår ut helt. Så utifra den risikoanalysen her, så ble det ganske tydelig for oss at faktisk er det ikke havnivåstigningen som er den største risikoen. Og det var det vi trodde i begynnelsen når vi begynte prosjektet. Men det slo oss midt imot at nei, det er jo faktisk tørke og det med brannvarsling som vil være det. Som er det mest prekære, ja. Men samtidig mens vi jobbet med dette, så var det jo springflo 4 ganger i vinter der ute. Mm. Og noen av de laveste uthusbygningene, altså dette har jo skjedd før, så flere av de lave uthusbygningene der ute, de har jo løse gulv da. Så de som bor der ute, de har taklet dette opp igjennom, det med høy vann. Mm. Så det er også en viktig erfaring som en på en måte har tatt med seg i dette prosjektet. Og så i forhold til hvilke tiltak kan man da gjøre? For det er jo utrolig viktig å se, kan en redusere denne risikoen fra rødt og få det litt lenger ned? Og da har en på en måte ifølge metodikken da, satt opp tiltak i en prioritert rekkefølge. Altså mulig tiltak 1, 2 og 3. Og da er det jo ja, først de praktiske tiltakene, og så er det tiltak som en kan og om det kan bidra da, til å redusere risikoen. Hva vil skje i forhold til kulturminneverdien? Vil det på en måte være positivt eller negativt? Er det andre forhold som vil gjøre tiltaket vanskelig eller umulig å gjennomføre? Hva ser en i forhold til tidsramme på å gjøre tiltak? Er det sammenheng med andre eksisterende planer som en må koble det mot? Og i forhold til gjennomføringen, vurdering, kompleksitet, organisering, altså hvordan skal man gjøre det? Så vi opplevde vel at hjelpen som denne metodikken har, den skiller seg ganske vesentlig ut fra andre ROS-analyser, for her er det mye faglige ting som kommer inn. Jeg vet ikke om du vil kommentere litt de trinn D og E i forhold til mulige tiltak? Nei, det var jo det jeg opplevde her, det var jo at når vi satt opp den oversikten, så for det første fikk de jo bekreftet sånn generell kunnskap som du har om disse problemene, men det å få det inn, se det i en videre sammenheng i forhold til gjennomføring og sånt, det er veldig nyttig, den type arbeid som dette. Og jeg må også påpeke her at når vi satt i sammen teamet som skulle jobbe med både ROS-analyse og mulige tiltak, så var det utrolig viktig for oss å gjøre det selvfølgelig sammen med byantikvaren, men ikke minst fylkeskonservatoren. Nå hadde ikke vi med private eiere i dette, men det vil på en måte, det er neste trinn. Neste trinn, ja. Det er å trekke med de private eierne, men det å ha fylkeskonservatoren med på denne reisen, det er utrolig viktig, for det er, mange ganger så er det de som sitter på en del av midlene for å kunne virkelig gjøre det. Samtidig så tenker vi også at det er utrolig viktig å ha prioriteringer, for det er noe som vi liker å høre i kommunen, og man skal få det inn i våre egne handlingsplaner. Så her føler vi at skjemaet gir oss gode begrunnelser for prioritering, for hvorfor man skal gjøre noe, og for hvem som kan på en måte bidra til å få gode løsninger. Ja, i denne oversikten her, så var det, ja, jeg må bare vise den forrige først. For i dette skjemaet, så var det jo i forhold til havnivå og stormflo, som vi på en måte vurderte. I den neste så var det tiltakene i forhold til tørke og brann. Og det er litt forskjellige andre tiltak som dere ser her. Selvfølgelig direkte varsling til 110-sentralen er jo sentralt. Kameraovervåkning og brannvarslingsplan, og ikke minst også opplysning til beboere og forebyggende preventive tiltak.
Dette er vi jo litt mer kjent i forhold til andre områder som vi også har gjort tilsvarende prosjekter på tidligere. Ja da, i Posebyen her i Kristiansand, som er et bevaringsområde, der har vi jo jobbet med alle disse tiltakene i mange år nå etter hvert. Og nå føler vi det fungerer veldig bra der. Så disse tiltakene er det jo, i og med at de kom ut med høyest poeng på risikoen, så er det nok de tiltakene vi kommer til å kanskje kjøre i gang først, ja. Fordi at de har størst risiko, og fordi at de også kjente hvordan vi skal på en måte få gjennomført det, og vi er ganske sikre på at det vil gi gode effekter. Mens tiltakene som vi viste i det forrige bildet, dette med flytting, en høyere plassering av bygninger, gjør analyser i forhold til bølgeanalyse, og gi denne kompetansen til ikke minst eierne om hvordan de skal forberede liksom, tiden i de neste, kanskje det er 20, 30, 40 år. Det har vi jo litt mer tid på oss. Og det vil ikke gjelde alle bygninger, for de ligger ikke helt nøyaktig på samme nivå, på kartnivå. Så her har man noe mer tid på seg til å gjøre noe. Men for de som ligger mest utsatt, så er det kanskje noe som en allerede nå må begynne å planlegge. Når man har gjort disse tiltakene, eller fått satt ned tiltakene, så ser en jo her i oversikten at først er det å skaffe oversikt over status, så er det utarbeide mål og strategier, det er å legge en plan og iverksette tiltak, rapportere innsats og resultater og evaluere dette. Og når vi startet prosessen, så gjorde vi det i sammen med både Riksantikvar, fylkeskonservator, prosjektleder for Uthavner, som er her på Sørlandet, byantikvar, brannvesen og beredskapssjefen var også delaktig. Og nå har vi gjort på en måte selve modellen. Vi vet hvilke tiltak er. Det som vi trenger å gjøre, det er å bruke disse resultatene. Og hva tenker vi da, Helge? Neste trinn, det blir jo å gå litt mer aktivt ut i forhold til eierne der ute, og både informere om dette arbeidet og invitere til samarbeid. Der er jo, fylkeskonservatoren har jo allerede godt samarbeid med både velforening og enkelteier der ute, så vi må dra veksle på våre gode kolleger i fylkeskommunen og så jobbe videre ut fra det. Og så har vi jo en plan om at dette skal jo gå inn i kommunens temaplan for kulturminner. Og vi tenker jo sånn at metodikken kan jo faktisk brukes i en sånn temaplan. Absolutt. På ikke bare ditt område, men egentlig alle områder. Og det vil også gi en kanskje større bevissthet og prioritering i forhold til kommunens egen handlingsplan. Så vi opplever vel at metodikken er god. Den gir oss en grei systematikk og oversikt, og vi håper jo at det kan bidra til å øke kvaliteten på i hvert fall skrivearbeidet i kommunen. Det var omtrent det vi hadde i presentasjonen. Så vi takker herfra og venter på spørsmål. Ja. Så bra. Tusen takk skal du ha, Sigurd og Helge. Da henger dere på, og så åpner vi for spørsmål. Jeg regner med at det kommer noe. Så skriv inn under spørsmålsfanen mens vi venter på det. Jeg kan stille et spørsmål, ja. Du sa at dere ble litt overrasket at det var tørke som var det store problemet på denne casen her, og ikke vann, kanskje. Jeg lurer på, har dere hatt noen andre sånne erfaringer? Noen overraskelser dere har fått underveis? Ja, det som jeg synes, nå er jeg beredskapssjef da, men det var veldig artig, det var jo at fylkeskonservatoren synes det å delta i arbeidet og det å bruke metodikken, det synes de var veldig positivt. Og det å også bringe inn andre elementer enn kun
altså ikke bare kun, men altså at den deler, altså jobber litt sånn tverrfaglig da, og ikke bare de som jobber med kulturarv, men den trekker inn andre områder. Det synes vi var ganske sånn positivt i arbeidet. Og så tenker jeg i forhold til havnivå, det var nok meg som beredskapssjef som var mest opptatt av det. Fordi at innenfor beredskapsområdet så har det ikke vært vanskelig å trekke fram hvilke risikoer som ligger i forhold til sånne naturhendelser som skjer. For det skjer såpass mye på klimaendringer at det er lett for meg å på en måte trekke fram. Men jeg ble i hvert fall selv overrasket over at det var egentlig ikke havnivået, det var tørke som var det som var mest. Det er innsatsen må starte, ja. Ja. Det er det ingen tvil om. Jeg har ingen som har stilt spørsmål enda, så da prøver jeg meg på ett til. Ja. Jeg lurer litt på denne metoden. I hvilken grad den fanger opp litt sånn type ukjent risiko? Altså, for dere har en liste med mulige farer, ikke sant? Og så lurer jeg på, i denne prosessen kan dere også fange opp ting som kanskje ikke står på en sånn liste over mulige farer? Jeg tror nok det er en nyttig eksersis å gjøre. Det som bør fange opp de uventede hendelsene, det er jo egentlig kommunens overordnede risikoanalyse. For den skal også ta for seg liksom, litt de ukjente. Så jeg tror det er utrolig viktig å se i hvilken grad man har på en måte fanget opp andre elementer i den type analyser. Både fylkesmannen er opptatt av det, og det er jo selvfølgelig også kommunene. Vi vet jo eksempelvis at dette ligger jo langt ut i sjøen. Det kan skje skipsforlis, det kan skje andre ting som gjør at det påvirker miljøet her. Vi tog jo, i og med at vi også hadde med uthavner, så tog vi jo opp noen problemstillinger knyttet til mer det kulturelle i forhold til hva uthavner her blitt brukt til. Gjennom på en måte århundre. Og det har jo selvfølgelig vært mye fiske i dette området, og vi var liksom, hadde en del diskusjoner på dette med bruken av kyst, altså havområdene, i forhold til om de var freda, ikke freda, altså i forhold til vern av hummer, og den type diskusjoner. Så det var gode diskusjoner vi hadde rundt det. Supert. Da har vi fått et spørsmål fra Ida Gildestad, en kollega av meg. Og husk, dere kan også stille spørsmål til Marte Bore fra Riksantikvaren. Hun er fortsatt med oss, så det er lov det. Ida, hun spør, kan Marte eller Sigurd fortelle litt om tilpassning av metoden til mindre kommuner? Hva kan gjøres med mindre ressurser? Jeg vet ikke om Marte, skal du prøve? Da skal jeg få deg opp på bildet. Du kan begynne, Marte, og så... Ja, det var en ting jeg glemte å si når jeg presenterte metodikken, og det er jo at vi har testet den ut både på enkeltbygninger, på en park, på arkeologiske kulturminner, og på en liten en forlatt gruveby på Svalbard, og i Aurland kommune, og det er forskjellige måter og veldig mye forskjellige nivåer å jobbe på da. Og det vi har jobbet mye med er å prøve å få den så fleksibel som mulig, sånn at folk kan bruke det man, eller tilpassen til sitt behov. Og jeg tror nok at vi kanskje nå i fortsettelsen kommer til å dele opp sånn at vi lager noe som passer godt for kommuner, og så noe som passer bedre for objekter da. Men jeg tenker også i forhold til kommuner, så er noe av det første viktige tingene man gjør, er jo å diskutere hva er målet, hvor langt vil man nå, hva skal man gjøre, skal man ta hele kommunen, skal man ta et lite område, sånn som Kristiansand har gjort, skal man ta et tema og så videre. Og dette er veldig fleksibelt i forhold til hvordan du gjør det, og det kommer vi til å vektlegge når vi oversetter og videreutvikler dette her da. Og jeg tenkte også jeg skulle nevne det at en viktig ting inn i denne metodikken er nettopp workshop-metodikken, hvor det er mange som, eller at man treffes flere, både eiere, forvaltere, ja, av mange forskjellige. Og en av de endringene vi har gjort i etterkant av at Kristiansand og
og de andre kommunene brukte den, er jo at vi starter opp med to utgangspunkt på en måte. Det ene er hva er erfaringene på stedet, og hva er de forutsatte klimaendringene, sånn at man liksom helt tydelig får fram de to erfaringene, sånn at, og erfaringen på stedet tror jeg nok er svært viktig å få med seg, for det er det som kan belyse hva som vil bli konsekvensen av endringene, de erfaringene man har i stor grad. Ellers så har vi ganske mye materiale som er knyttet til hva er endringene, og hvilke konsekvenser kan det ha for ulike typer kulturminner. Ja. Sigurd, har du lyst til å føye til noe på det spørsmålet der? Ja, bare lyst til å si at på en måte, jeg jobber jo med ROS-analyser, men det jeg synes var bra med denne, det var egentlig det at du fikk gode svar på hvem er det som kan bidra med hvilke tiltak. Så du fikk liksom flere sider inn i forhold til det å gå videre. Du fikk svar på flere spørsmål. Og det tenker jeg er et nyttig redskap å ikke bare identifisere risikoen, men å identifisere hvordan man skal gå videre i forhold til tiltak, og kunne systematisere det på en grei måte. Et enkelt skjema som lot seg veldig godt gjennomføre i forhold til dette. Og så tror jeg nok at jo mer en blir vant til det, jo mer vil en nok kanskje være med og videreutvikle og gi innspill på hva annet kan tas med da. Du, jeg har et spørsmål til deg, Sigurd. Hva gjør dere, dette er jo liksom litt lenger frem i tid, men hva gjør dere hvis et tiltak blir for dyrt? Enten det er et kulturminne som kommunen har ansvar for, eller om det er andre sitt. Hva skjer da? Hvis man ikke har penger der og da, men det er noe som må gjøres. Jeg tror Helge må svare på det. Litt erfaring fra den brannsikring vi har gjort i Posebyen. Altså, en må skynde seg langsomt, og det tar tid å skaffe penger, i hvert fall i et kommunalt system. Men når vi først hadde kommet så langt med Posebyarbeidet og la det fram for politikerne, så kom de pengene. Men det kan ta tid innimellom. Så jeg må jobbe litt langsiktig med prosjekter som dette. Ja. En del av dere som hører på har sikkert sett at det går an å stemme på spørsmål. Så bruk gjerne den funksjonen, så når det kommer inn flere spørsmål, så har dere mulighet til å stemme opp de spørsmålene som dere har aller mest lyst til å få svar på, så kan vi prioritere i den rekkefølgen. Sissel Karlstrøm, hun spør, hvor langt har kommunen kommet i arbeidet med å koble klimatilpassningstiltak og kulturminneplanen? Og så spør hun, blir dette nedfelt i planstrategien? Sigurd og Helge. Det blir nedfelt i planen og i planstrategien, ja. Vi har ikke kommet så veldig langt enda, men dette arbeidet har jo vist oss at vi absolutt både bør gjøre det og vi skal gjøre det. Du må gjerne komme inn i bildet, Helge. Hyggelig å se deg hvis du har mulighet til det. Så der var du, ja. Sånn ser du ut. Hei, hei. Det er veldig bra. Ok, Sigurd, ville du føye til noe der, eller? Nei, altså vi har jo fått, vi har jo laget en klimatilpassningsstrategi for kommunen, og tiltakene i den, det handler jo om det som Helge nå sa. Det er å få koblet både, altså flere fag inn mot hverandre, og ikke minst også bidra til å øke kompetansen på flere områder. Så det å øke kompetansen på det med kulturarv inn i forhold til vi som for eksempel jobber med beredskap, det er jo etter tiltakene. Ja. Så kan jeg jo føye til at brannvesenet har jo dette interkommunale brannvesenet vi har her, som inkluderer mer enn Kristiansand og Lillesand og Birkenes. De er kommet veldig langt på sitt analysearbeid, så de ligger litt foran oss der faktisk. Ja. Sett kamera sånn litt midt i, du, så ser vi dere begge. Veldig bra. Kine Haugmanne, hun spør, hvilke former for kompetanse trenger man å ha lokalt for å bruke denne veilederen? Jeg vet ikke om det er et spørsmål til Marte. Skal vi ta Marte først? Ja, vi får deg bare et lite øyeblikk. Så
Ja. Formålet til det programmet vi har fått penger fra er nettopp å lage veiledninger og utvikle kunnskap lokalt rundt omkring der hvor det ikke er veldig høy kompetanse. Så, sånn at det vi har laget er ikke laget for spesialister, det er laget for den interesserte, noenlunde oppegående, enten det er huseier eller andre aktører. Og så er det vel sånn at man gjennom å bruke dette kan, vil se hvor det er behov for å trekke spesialkompetanse. Så det har vært noe av tankene bak dette her når vi har jobbet med det, at det skal være enkelt å bruke. Ja. Jeg vet ikke hva Kristiansand synes. Hva synes Kristiansand? Se nå. Vent, beklager, dere må ta det fra starten, for jeg hadde glemt å skru på mikrofonen deres. Nå kan dere snakke. Ja. I dette tilfellet her så tenker jeg at det var ikke noe vanskelig å på en måte følge disse trinnene, for de er jo ganske like trinn man bruker i mange andre planprosesser. Så jeg synes ikke det var vanskelig. Det viktigste er jo egentlig å samle de rette folkene som kan gi innspill. Og her tror jeg mindre kommuner har veldig nytte av å dra veksel på fylkeskommunen, altså fylkeskonservatorene sin kompetanse. Da går vi til et viktig spørsmål fra Kristian Falnes Solberg. Øker forfallet og klimarisikoen raskere enn budsjettmidlene avsettes til preventivt arbeid? Og hvordan prioritere? Hva skal vi svare på det? Veldig, veldig mange av de objektene som vi snakker om her, de er jo i privat eie. Og i Ny-Hellesund er det ikke noe særlig forfall. Det er jo et av de mest populære feriedestinasjonene i Norge. På kommunalt eide bygg derimot, der må vi kjempe for å få de hardt trengte midlene i en del sammenhenger. Mm. Ja. Mens vi har tid til flere spørsmål, mens vi venter på det, et spørsmål sånn litt i samme gata fra meg, da, som er en amatør og egentlig ikke kan noe om dette. Dere bruker begrepet risiko, men hvis jeg la meg spørre, hvilke av disse klimatruslene er verst? Altså, hva er verst å gjøre noe med hvis det først har skjedd? Hva er viktigst å ta tak i? Altså, noe tar kanskje lengre tid og kan snus, noe starter og kan kanskje ikke snus, noe er veldig akutt. Er det mulig å si noe om det? Det er i hvert fall ikke noen tvil om at hvis det brenner, så forsvinner det. Mm. Da er det ikke, du kan gjerne lage en bygning om igjen, og en kopi, sånn som vi så det bildet i forhold til den brannen. Men det er jo en kopi, det er jo ikke det ekte, det verneverdige lenger. Da er det en kopi. Og så er jo den, dette kunne jo kanskje Marte svart godt på da, men det er jo det jevne vedlikeholdet som er viktig på kulturminner av den typen vi snakker om her. Mm. Fordi da fanger du sikkert også opp en del trusler underveis. Marte, vil du legge til noe her? Jeg tror jeg er veldig enig med det de sier. Det er klart at noen farer eller risikoer er veldig dyre å redusere. Å redusere risikoen koster mye penger, sånn som flomvern og sånne ting. Men altså et godt vedlikehold, noe enkle tilpassingstiltak og brannsikring er jo sikkert det man må prioritere først. Da er det et spørsmål fra Monica Dahl. Vil Riksantikvaren eller andre stimulere til midler for å få gjennomført dette kartleggingsarbeidet i kommunene? Skal jeg fortsette å svare på det? Det håper jeg. Vi jobber nå med en klimastrategi. Vi har jobbet med klimarelaterte spørsmål noen år, men nå ser vi at det er på tide å gjøre noe mer ut av det. Og så i løpet av året, frem til et års tid fremover, så kommer vi til å prøve å få til sånne ting og finne ut hva vi skal prioritere. Og jeg mener jo at både fylkene og kommunene og
Og for freda bygninger også, eiendommer, så bør vi få på plass noen midler sånn at dette blir gjennomført. Men det er noe min mening da. Har dere til deg, Marte, et spørsmål fra meg. Er det kartlagt hvor mye penger som trengs for å ta vare på norske kulturminner i et klimatilpassningslys? Nei. Da er det et spørsmål her. Nei, den har vi akkurat besvart. Da er det slutt på spørsmålene herfra nå. Men jeg kan jo høre med Sigurd og Helge. Er det noe dere tenker at dette burde vi også ha nevnt mens vi er i gang? Erfaringer dere har gjort det? Ja, jeg kan godt si det at jeg synes det var veldig bra å ha litt hjelp utenifra. Så en fasilitator. Ida gjorde en kjempejobb i dette prosjektet i forhold til å fasilitere oss gjennom. Så det som ble stilt spørsmål om Riksantikvaren kan bidra med noen midler til å gjøre det, det vil jeg støtte og si at det er godt anvendte penger for å komme godt i gang. Og når han først har gjort det en gang, så er det veldig lett å kunne bruke videre. Ja. Da har det kommet inn et spørsmål til fra Anders Hekland, og jeg tror det er til dere, Kristiansand. Med de erfaringer som er gjort til nå, ville dere anbefale å kjøre en grovere overordnet planprosess, kulturminneplan, før en mer objektbasert vurdering? Eller tror dere at det er bedre å konsentrere arbeidet på identifiserte objekter fra første stund? Altså, vi har jo kulturminneplaner både i Kristiansand og Søgne som vi holder på å revidere nå, så det å ha en overordnet kulturminneplan er nødvendig om å ligge i bunnen. Men parallelt med det så må en ned på objektnivå. Det er bare sånn det fungerer, skal og må fungere. Mm. Ja. Ok, da ser jeg ikke noen flere spørsmål nå. Da tar jeg litt grann praktisk før vi runder av. Det betyr at dere har 20 sekunder cirka på dere hvis dere vil legge inn et nytt spørsmål før vi slutter av. Først og fremst tusen takk til Marte og Sigurd og Helge for å ha vært med i dag og delt av erfaringene deres. Tusen takk til dere som har fulgt webinaret og stilt spørsmål. Vi tar veldig gjerne tilbakemeldinger på dette webinaret eller andre webinarer. Da kan dere skrive inn noe i chatten her, eller dere kan sende en e-post til webinar@miljodir.no. Kanskje dere har ønsker om noen fremtidige webinarer, så hører vi gjerne fra dere. Vi legger dette webinaret ut i etterkant. Da finner dere det via den nettsiden på Miljødirektoratet hvor dere fant webinaret, informasjon om det i utgangspunktet, legger vi ut presentasjonene og opptaket der. Jeg skal prøve å få til det i løpet av dagen, eventuelt i morgen. Vi har en Facebook-gruppe for alle som jobber med klima lokalt, enten det er å kutte utslipp av klimagasser eller klimatilpassning. Den heter Lokalt klimaarbeid. Så hvis dere er på Facebook og har lyst til å få informasjon og dele informasjon der, finn Lokalt klimaarbeid-gruppa. Ja, da er det bare å si at neste webinar, det er den 9. juni, og da skal det handle om klima i arealplan. Da er det Fredrik Holt fra NMBU som skal snakke om hvordan plan- og bygningsloven kan brukes effektivt for å ta klimahensyn i planleggingsarbeidet. Det var da det vi hadde i dag, så da får jeg bare ønske alle sammen en god dag videre. Ha det bra!